Ja, hei, velkommen og gratulerer, hvis jeg kan si det. Ja, absolutt. Herlig. Hva hovedtankene bak dagens statsbudsjett? Nei, hovedtanken å øke sysselsettingen, stimulere til flere arbeidsplasser som kan underbygge velferden. Fordi at velferds-Norge, som vi alle vil ha, det kommer jo av arbeidet alle sammen og de bedriftene som finnes, og det må stimuleres, og det synes jeg det mye av i dette budsjettet, og det ble heller ikke spesielt kritisert av noen inne i salen. Hvilke tiltak det du ønsker å snakke ekstra om da? Det de tunge tiltakene, det som går på det langsiktige, på kunnskap, skole og forskning, det å investere i veier, i jernbane og infrastruktur, det å sørge for at det gis skattestimulanser til å investere i arbeidsplasser i stedet for skatteøkninger, og i tillegg den tiltakspakken som da fortsatt med veldig sterk vekt på Sør- og Vestlandet som har hatt problemer. Hele den mixen der veldig viktig i den situasjonen vi inne i, og vi ser jo at det har begynt å virke, altså ledigheten har flatet ut. Det som står igjen nå å øke sysselsettingen, få ledigheten videre ned.